For et kaos! Det er snøkaos. Det er helt snødd inn. Det er galskap. Skal vi se da. Der, tenker jeg det er bra. Det er snøkaos i Oslo nå. Helt vilt. Det snør og det snør, men skal ikke være så overrasket da, siden det er vinter. Planen i dag er at vi skal kjøre en liten test. Jeg skal teste det kamera som jeg filmer med der til vanlig, mot min, skal vi se om jeg har den da, nei, feil lomme, mot min nye telefon. Det er en iPhone XS Max, det er den store varianten, og så er det 512 GB. Helt insane pris på den telefonen her, det er helt galskap. Telefonen skal ha et veldig bra kamera, og det er jo det jeg skal teste. Jeg er ikke noen sånn telefonekspert, jeg er heller ikke noe kameraekspert, men jeg pleier å filme en del da, til YouTube, så jeg tenker at jeg skal teste om jeg kan bruke det kameraet her på den mobilen til å lage YouTube, eller om jeg alltid må ha med meg det store kameraet. Så det jeg skal gjøre nå er rett og slett å bare starte videofunksjonen. Jeg tror jeg skal filme den veien. Da har jeg de rett ved siden av hverandre, så der er det da vanlig kamera der, og så er det iPhone der. Det er jo det kamera som er på fremsiden av selfie-kamera. Så nå skal jeg stoppe, ok, jeg må stoppe kameraet der. Ja, i stedet så filmer jeg jo med det kamera som er der, altså selfie-kamera. Nå filmer jeg med det kamera som skal være det beste. Her ser dere det kamera jeg pleier å bruke. Det er et Sony A6500, heter det, eller 6500. Og her har jeg jo en skikkelig mikrofon. Ja. Så da snur jeg den sånn, og så filmer vi, holder vi de kameraene ved siden av hverandre. Sånn cirka der. Så der er Sony-kamera, og så er det iPhone der. Jeg vet ikke om dere ser allerede nå, om det er veldig bra. Inni bilen her så er det jo, det er helt greie lysforhold. Det kommer jo lys utenifra. Det er ikke spesielt mørkt her. Det jeg skal gjøre nå, er at jeg skal pakke et par trikseballer. Litt reklam for egen merch nå. Jeg skal gå bort, og så filme litt ute. Og se hvordan kamera presterer. Og så skal jeg bort til en gymsal hvor det er veldig dårlig lys. Og så får vi se da om det funker å bruke iPhone der. Telefonen kommer jeg til å bruke mest i forhold til Instagram. Ikke så mye til YouTube. Men det kan være situasjoner hvor jeg ikke føler at det er naturlig å ta med det store kameraet der. At det vil være bedre å bare ta med en telefon og filme på den. Som sagt, Instagram skal jeg bruke det meste. Så hvis du ikke følger meg på Instagram, så kan du jo gå inn og gjøre det nå. Jeg vet ikke om dere ser mye forskjell. Men det jeg kan si da er at skjermen selvfølgelig på telefonen er jo mye bedre enn på det kamera. Men det har ikke så mye å si for sluttresultatet. Sony-kamera har jo sånn innebygd stabilisator. Det har nok iPhone også. Litt annen teknologi der, tror jeg. Så jeg er veldig spent på hvis jeg går bortover hvem som på en måte er mest stabil. Altså når det rister så blir det ofte litt dårligere kvalitet. Så nå holder jeg kameraene helt stille. Så går jeg fremover. Nå står jeg helt stille. Kanskje iPhone blir litt bedre kvalitet da. Og så filmer jeg ikke med selfie-kamera nå. Jeg filmer med det kamera som er på baksida. Ja. Yes, da er det klart for første triksetest. Jeg skal styre litt den linsa. Det er veldig vid vinkel på det kamera der, det vet jeg. Så jeg skal stille den litt inn sånn at det nærmer seg litt mer som det kameraet her. Men uansett, jeg gjør en vanlig kombinasjon, bare trikser litt i vanlig hastighet, ikke noe slow motion nå. Og så får dere bedømme hvilke kamera som er best. Det gikk jo sånn passebra det, et par triks til dere der, men hvilke kameraer var best? Nå skal jeg teste slow motion funksjonen. Jeg skal gjøre, hva skal jeg gjøre da? Tre doble jorda rundt, og så setter vi på slow motion, filmer med begge kameraene samtidig. Og nå ble jeg veldig overrasket hvis iPhone er bedre enn det store kameraet mitt. Det tviler jeg sterkt på. We'll be right back.
jeg kan si da, at det ser veldig kornet ut. Så jeg tror nok Sony-kamera var best på det her også. Uansett, litt problemer at det ikke helt samme altså størrelse på linse, men det får jeg ikke gjort så mye med. Poenget med testen jo å teste om jeg kan bruke den her til å lage fotballskills på YouTube, eller om jeg nødt til å ha et proft kamera. Ja, neste del av testen det en selfie-test, så det jeg skal gjøre nå at jeg skal ta et bilde med det kamera der, en selfie, og så skal jeg ta et bilde med det kamera her. Ja, da jeg tilbake her senere på kvelden for å teste litt hvordan kamera funker i mørket. Det selvfølgelig litt gatelys her, men sånn det. Jeg går jo aldri og filmer i helt bekmørkt. Ja, mye lys bak meg nå. Nå skal jeg gå inn der det litt mørkere, og så får vi se hvordan kameraen funker da. Jeg blir veldig overrasket hvis iPhone klarer å matche Sony her. Jeg skal gå litt bort her sånn det enda mørkere. Så skal jeg snu meg rundt. Skal vi se da. Det verste nå at det fryktelig galt på fingrene. Her det ganske mørkt. Så jeg veldig spent på om Sony-kamera, eller hvilke kamera som best, om iPhone i det hele tatt fungerer. Det blir spennende å se. Så da stikker jeg inn og tar en kjapp oppsummering. Yes, det her for en test som iPhone vil lett. Nemlig at den tåler vann. Utrolig kult. Du kan filme under vannen. Vet ikke hvor dypt det går, det kan jeg ikke finne på. Men den tåler i hvert fall å ta en dusj. Så det veldig bra. Det var min uhøytidelige test av iPhone XS Max. En kort oppsummering nå, eller en oppsummering, så får vi se hvor kort den blir. Poenget med testen var jo selvfølgelig å teste om jeg kan bruke den telefonen til å lage YouTube, altså kamera der. Eller kamera der. Jeg har funnet ut allerede at kamera, altså det frontkamera, face front eller selfie kamera, det er greit, men det ikke spesielt bra. Kamera som her, det har to linser. Du har en vidvinkel og en sånn telelinse. Og så, ja, det forskjellig. Du kan velge mellom de to kamera, eller de to linsene da. Mye bedre kvalitet på det kamera der. Skal filme meg selv, så kommer jeg bare til å snu kamera den veien. For det mye, mye bedre bilde der sånn, eller kvalitet. Jeg synes at den funker veldig bra til video, selvfølgelig indoors, når det veldig dårlig lysforhold. Linsa jo liten, får inn ikke så mye lys som en stor linse, så det sier seg selv at kvaliteten på et større kamera når det dårlig lysforhold blir mye bedre. Det ikke noe overrasket over, og det heller ikke poenget. Poenget at den telefonen her kan jeg ha med meg når jeg reiser, og for eksempel går inn på et fly, går inn på et tog, slipper å ha med meg en sånn kjempesvær rigg. Det ser veldig rart ut, ser veldig proft ut. Jeg i hvert fall ikke komfortabel med å alltid ha med det store kamera. Ja, det blir litt sånn TV-aktig, litt for proft da. Så derfor en sånn telefon mye mer diskret, og da det veldig kult hvis når du får såpass bra kvalitet. Når jeg gikk ute, stabilisatoren, jeg synes den funker veldig bra, men den litt sånn, bildet blir litt sånn forsinket når jeg beveger på telefonen. Men det ser litt unaturlig ut, selv om det ikke rister, så det rister jo mer på det kameraet der. Men jeg synes likevel at det ser mer naturlig ut da, på det store kameraet. Og hvis jeg trenger å ha bildet helt stabilt, så bruker jeg en sånn gimbal. Sak. Ja, det har du sett kanskje i noen av videoene. Men det kan du også få kjøpt til iPhone, selvfølgelig. Så det får jeg vurdere. Men alt koster penger, og den telefonen her var svindyr. Det sikkert masse ting jeg har glemt, masse sånn tekniske detaljer og så videre. Men det får dere heller bare google, dere som ekstra interessert i det. Jeg ville bare teste telefonen sånn som jeg bruker ting til vanlig. Og ja, jeg kommer til å bruke den til YouTube. Men jeg kommer også til å bruke det store kamera, for det tross alt et mer profesjonell kamera, større linse og alt det der. Så det var det. Vi skal trekke giveaway. Det har jeg for så vidt allerede trukket. Vinneren av giveaway det kommer opp på skjermen her nå. Så gratulerer til du som vant. Du må sende meg en e-post med adressen din, og så sender vi premie i posten. Hvis du ny på kanalen, husk å abonner, og så ses vi bare i neste video.
Ha det bra!